Oh, hallo, da er dere her, ja. Har dere lyst til å hjelpe meg litt her oppe? Ja! Ja, kom igjen! Det er 4A fra skolen her på VEA som har bestemt seg for å trø til å hjelpe arrangørene av julemarkedet her til å få ting gjort for kveldens åpning. Hva er det du har på gang her nå, Herman? Nei, nå skal vi pynte scenen og gjøre den klar. Så nå var vi heldige, vi skal legge gulvet her nå. Så nå vil klassen her hjelpe oss å legge ut dette gulvet. Så det er vi jo voldsomt takknemlige for. Du får vise hva de skal gjøre her. Det skal jeg gjøre. Kommer litt inn her dere da, så alle får komme opp her. Så de er tunge, så det er derfor vi bare smøter folk. For jeg greier det ikke selv. Så da må jeg ha noen sterke gutter og jenter med, og det er dere. Nå kan dere ta, noen ta jentene der. Sånn, ja. Og så, ja, så bra, det er jo kjempegreier dette her. Så tar vi oss og går bort her. Så legger vi denne her. Og så fantastisk. Sånn, ja. Og så løfter vi den litt lengre den vei. Unger, mens vi jobber her, er det 2-3 av dere som skal være med på julemarkedet? Ja. Hva er det du skal gjøre her da? Jeg skal spille konsert med kornetten. Er det kveld dette? Ja. Kjekk det. Ja. Ja. Er det flere som skal være med? Ja. Spiller i korpset du også? Ja, jeg er bare aspirant. Har du vært på julemarkedet før? Ja, mye spil. Det er et koselig arrangement, hæ? Ja. Du får hjelpe til med platene du også. Ja. Så fantastisk, det er bra! Anna, har du vært med på julemarkedet før? Jeg har syngt når jeg var liten, tror jeg. Har du syngt? Ja. Hva sang du var da? Jeg husker ikke, men det var noen julesanger. Kan du ta en liten en nå? Jeg har glemt alle sangene ut. Ja, vi skal se her. Ja, det er en krok der, så vi kan henge det der i hvert fall. Kristian, du har vært med i alle år og arrangert dette du også. Ja, hvor vi får starten av. Er det 8. året? Stemmer det. Hvor kjekt er det å være med og liksom knytte sammen bygd på denne måten? Det er knallkjekt. Årets høydepunkt. Er dere det største julemarkedet nå? Ja, jeg har ikke telt med andre, men jeg føler i hvert fall det selv. Vi har i hvert fall tilgang til det bodde å se på øynene, tror jeg. Så jeg har en god feeling på det, ja. Åpning i ettermiddag 5:00, holder på til og med lørdag. Det er ikke bare VEA-by som kommer. Det kommer folk fra hele distriktet, til og med en del BS-er fra Haugesund. Til og med? Ja, så vi rekner med store drikk. Ja. Og bassrøsten til Unge Torvestad, den kan vi høre fra scenen her på et tidspunkt. Den kan vi høre på scenen, ja, når Kor i Fest, Kor i Vest skal synge jul inn klokka 20 i kveld. Men får ikke dere prøve nå, altså? Nei, det tror jeg ikke vi skal utsette folk for. De så jo herlig ut, det der ostesmørbrunnet der. Hva barnehage er det som er her nå? Steinarskogen barnehage på VEA. Right. Hvorfor er dere her på dagtid før de åpner? Du, vi er her for at ungene skal få en tilhørighet til julemarkedet. Og de har jo fått lov å være med og bidratt. Vi har lagt fine lykter til teltet og juletrepunt til juletreet. Så det er kjekt at de kan få en tilhørighet til markedet. Er det kjekt på julemarkedet? Ja! Herman, jeg skulle hengt opp denne kransen. Kan du hjelpe meg med? Ja, men det skal vi fikse, vet du. Det går fint. Skal vi se her. Selger på en skrue her. Du er da en av de som skal stå i bodår de neste dagene. Hva er det du skal selge her inne? Jeg skal selge litt forskjellig av det som jeg lager. Det er noe sånn silke, skjerf, sjal, poncho, og så litt strikk og litt sånn småsnask. Ja. Er du lokal du fra VEA, eller? Ja da, jeg er lærer her bort på. Jeg har ferie denne uka. Jeg synes jeg har litt sånn trønderdialekt, men... Ja, ja, men den er 40 år gammel. Du har blitt på VEA i 40 år, så er det fortsatt full trønderdialekt? Nei, men trønderne vil ikke VEA kjenne seg meg. Hva er det så kjekt med å stå her disse dagene? Jeg elsker å lage ting med sånn farge og sånn, og så kan jeg ikke ha en høy hjemme. Jeg må jo få solgt det også. Og så har jeg en del kunder her som liker å kjøpe fine skjerper. Mm. Er det mange av de samme utstillerne året år? Ja, det er det samme, mye av det samme som kommer, men så er det utskiftning hele veien, og så må de lage opp og stadig pause etter år, så kommer vi tilbake igjen, og det er vi voldsomt takknemlige for. Da løper alle råttene så bang, ja så bang, ja så bang, og de spinser og de spanser noen gang.